Hei og velkommen til en ny vlogg, Svalbard-vloggen. Vi dro til Svalbard. Vi skulle jobbe på bluesfestivalen og hjelpe til å være vert, som det heter. Så vil si at vi hjelper å få på plass, eller vi har på en måte støtte fra artisterne da, som er der. Det er noe jeg har sett frem til i et år sikkert, fordi det her var da første gang jeg skulle tilbake til Svalbard etter jeg var 4 år. Så jeg bodde der fra jeg var 0 til 4,5 cirka. En stor del av familien min sin historie er på en måte derifra, så føler jeg også at jeg har en veldig tett tilknytning til Svalbard. Så bare det å fly inn der var jo en stor begivenhet, å liksom se det øyrike som ligger i solnedgang og bare... Ja, jeg gråt ikke, men det var ikke langt unna. Så det var veldig, veldig fint. Det som er veldig spesielt med Svalbard er jo at du ofte klir av deg skoene når du kommer inn og går rundt i tøfler eller i sokkelesten. Som er litt spesielt med Svalbard er jo at mange går rundt med våpen for å beskytte seg mot isbjørn, så det er alltid våpenskap i starten av butikken. Og da kan man si at kullungen er tilbake. Synes jeg er teit med å si det. Jeg har fått på meg blues t-skjorta. Herregud, for en fantastisk dag det har vært. Jeg går liksom og prøver å mimre tilbake til ting jeg husker, men jeg husker egentlig ingenting. Og liksom, ok, der bodde jeg, der gikk jeg i barnehage. Så det er en veldig sånn nostalgisk, koselig følelse, fordi jeg må ikke huske noe. Så nå gleder jeg meg hver til morgendagen, hvor ting ordentlig starter, og vi skal høre på masse musikk. Og vi planlegger nå at vi skal opp tidlig for å dra og trene, og så skal vi spise, og så skal vi på sånn guidet turbuss. Ja, gleder meg veldig til i morgen, og jeg må bare si at den lufta her er jo helt noe helt spesielt. Man føler jo at man går ut og bare får er på avrusning fra et eller annet. Ja, det her må bare oppleves. Jeg gjør meg klar for min aller første treningsøkt på Svalbard. Og det som er veldig koselig å tenke på er jo at i Svalbardhallen der som treningssenteret er, der har jo søsknene mine svømt og hatt stevner og konkurranser og hatt gymtimer og sånn i mange, mange år. Så det å være her også føles liksom veldig stort og kult.
jeg bodde her. Jeg vet ikke. Tror det. Did you get it? I'm just as tourist as you are. Jeg har et veldig behov for å føle at jeg er fra Svalbard, så jeg har vært og kjøpt meg nye sko og bruker selvfølgelig Svalbard-genseren min. Men det her egentlig gjør er at jeg ser veldig, veldig mye mer ut som en turist enn en innfødt. Så. Herregud, så god. Sound effect. Enda en koselig og kul ting med Svalbard er at de har en høstgiskafé. Og her tror jeg det er sikkert alltid en høstgis. Da han er vant til det. Får litt kos her. Nei. Gå veldig fort i landet. Look at those shoes. Did you kill a seal for a No, you don't know. Gud, for du døser i. Det var koselig å svare det da. Skal vi prøve å være en gruvearbeider? Kommer du etter? Ikke dreier meg! Slapp! Vil du være her?
sluttet jeg å filme. Så, for jeg var jo på jobb og syntes det var litt klent å gå og filme så mye, og så glemte jeg det kanskje litt av på slutten der, men det vi gjorde var å være masse på pub, masse på konserthuset, og bare kose oss og nyte Svalbard. Så jeg håper dere fikk et litt koselig innblikk av turen vår likevel, og det er i hvert fall et veldig hyggelig minne for meg å kunne se tilbake på. Så håper jeg dere følte at dere har lyst til å se Svalbard dere over, hvis dere ikke har vært der. Go there. Veldig, veldig magisk plass. Så tusen takk for at du så på denne vloggen, og så snakkes vi forhåpentligvis veldig snart. Gonna make you not